altså. Om det gikk. Er det bare joks? Er det dem bort på her? Det er dem bort på der. Ja, faen. Hvor er de ikke av dere da? Ja, det er 12 trinn det. Ja, ja, det holder. Er dem der? Da er det der faen. Jeg har tørt ikke oppi det der. Det blir akkurat. Det er så mye med jeg på. Her er ikke noe bra med. Her er... Jeg kommer ikke opp der nå, det vet du. Jeg har ikke noe her å gjøre. Jo da. Det er bare tull. Du må ikke spise blutt på fotene nå. Kom her. Ingen. Anbefaler ingen som skal holde på med litt trening til å gjøre det her. Ja vel, hva gjør vi nå? Hvor er vi hen? Nå er vi oppe i Granåsen skisenteret i Namsos, og her er de fryktinnytende trappetrinnene som mange av oss flyger opp og ned, eller prøver å komme oss opp, og når vi har kommet opp så må vi. Nei, jeg skjønner ikke. Det... Så i dag er det du. Ja, hva skal jeg gjøre? Du, poenget er at du skal gå opp 207 trinn. Jeg tørs ikke oppå der heller, det kan du ikke bare glemme. Tørs du ikke? Nei. Høydeskrekk, ikke faen. Jeg vet det står markert, trinn 30, kan du prøve å gå dit i hvert fall da. Det er tynn luft. Unnskyld. Hva? Ja, det er veldig tynn. Luft opp her, jeg merker nå at det... Hvis du går... Iva til pusten. Så kan du se om du finner trinn 30. Ja. Vær så god. Skal jeg nå? Du først. Du start. Du start. Ok. Ja, nei, ikke noe glad å gjøre her, det vet du. Jeg slår 20. 20? Ja, men du skal 30. 30. Kjenner du noe i føttene? Kjenner jeg i føttene en gang her i år. Det er 30? Ja, ferdig. Og da er det opp til 207, det er noen igjen. Nå kan vi ta... En annen gang? Nei, jeg kommer ikke oppå der, for dessverre, denne høyden er jeg ikke noe glad i. Svar? Ja. Ja. Nei, men her er jeg trappen her, jeg har fôret ganske mye. Og... Jeg gleder meg, du kommer til å dette en dag. Dette, nei! Ja, du... Det er å finne meg, det. Kommer til å... Nei, du går opp. Ja. Går du rundt, og så opp igjen. Det er stort sett opp og ned, opp og ned. Det er kul ikke det, det. Nei, opp og ned, opp og ned. Ja. Men det her er treningsformen. Her er, som sagt, ikke anbefalt til noen. Det er bare tull. Så det betyr at du kommer ikke til å føre hit? Nei. Da blir det kolfinøtta og... Ja, kolfinøtta har jeg tro på. Ja. Det er ikke mye at du kommer deg opp, men du er redd for høgda, altså det er høydeskrekk. Ja, det er en kombinasjon, vil jeg si, at jeg heller ikke kommer meg opp. Nei. Men mest høydeskrekk. Mm. Ja. Ja, nå går vi ned da. Ja, vi er ferdig. Vi gjør det. Hold meg fast. Hold meg her. Hold seg fast der også. Ja, jeg gjør det. Jeg føler meg ikke trygg. Verst er lufta er så tynn. Det merkes tvert altså. Ja, men det er ordentlig minne her nå. Det er ikke noe mye rundt kjøkkene og magene her. Rundt kjøkkene. Kjøkkene. Nei. Nei. Jeg vet ikke om vi har rette TV-språket. Du begynner å se at du faktisk har bein i kinnene. Ja, jeg vet ikke om vi har rette TV-språket når vi sier kjøkkene. Kjøkkene. Hoko, som sier. Her er Hoko. Hoko. Ja. Nei, men Brembo TV flater da Granåsen skisenter uten at helt klart å gjennomføre det vi skulle. Ja, men vi er i hvert fall i livet. Også, det liker da. Og så har vi vært her med treningsklær, både sko og andre ting.